Dette bildet viser hvordan tarmene dine ser ut, og hvordan kirurgi vil påvirke funksjon. Dette tynntarmen, som også kalles ileum. Dette tykktarmen, som også kalles kolon. Dette endetarmen, som også kalles rektum. Det mange forskjellige sykdomstilstander som kan føre til at du får en ileostomi. Din kirurg og stomisykepleier kommer til å drøfte dette med deg. På dette bildet ser du den vanligste plasseringen av en endeileostomi eller en bøyleileostomi. Her ser du hvordan en ileostomi konstrueres. Her ser du hvordan en bøyleileostomi dannes. Både endeileostomi og bøyleileostomi krever at man bruker en tømbar pose, som det vises her.